Jeg Ove Bevolden. Jeg daglig leder I Holmlia Sportsklubb. Han gir så mye av seg selv til dem som trenger det, og jobber veldig aktivt med ungdommen I nærmiljøet. Dette her nok mitt hjerte av Holmlia. Noen timer har jeg vært her. Eller, jeg har vært her veldig mange timer, og motivasjon det enkelt og greit for å være med å skape noe, være med å gjøre noe for lokalbefolkningen, og ikke minst for ungdommen her ute, at man har det bra innen idretten, at man har det bra på mange andre måter I lokalmiljøet. Og det klart at Holmlia, det jo gjennom tiden vært et sted hvor det har vært mye negativ mediefokus, noe som jeg mener ikke stemmer, og som jeg har lyst til å være med å jobbe for å bevise at Holmlia et helt annet sted enn det mange har fått inntrykk av. Ja, men det jo, det tok bildet innenfra, så ser det ut som det på, nesten på en koselig love. Det. Fantastisk. Ja, dette var gøy. Det var dritgøy.